Jeg utfordret tidligere verdensmester i triksing Anders Solum til en 3-mot-3 kamp, hvor vi samlet hvert vårt lag med masse passion og grove fotballferdigheter og tok turen til Offpitch i fotballsenter i Oslo for å finne ut hvem som er best. Ladies and gentlemen, it's match day. Man tenker liksom at ja, man skal ha det moro og sånn. Så blir det VM-finale. Er det mulig, ja? Offside. Oi! Det var ingen som så. Den fikk jeg. Nei! Opp i mål! Yes! Cool. Billig. Hattrick! Om vi snart har noe bytter her i lag, tror jeg. Du pisser på Torsbyen. Dette går ikke veien. Oi, oi, oi! Det her! Dali! Ja da! Nei, ingenting! Jeg løp 20 sekunder, så er jeg ferdig. Skal du løpe 20 til? Ja, men hør nå. Vi har spilt en kamp alt. Og vi unge er ikke laget for dette. Jeg mener. Deilig! Woo! Ta den! Ja da! Bra assist av meg. Oi! Woo! Det er så dårlig spart. 6-2! Problemet er at jeg offrer hele mål enn å bli tatt luka på. Jesus! Hvor godt trent er fotballspillere? Oh. Ja da! Klipp! Det der så ingen. Oh. Kom igjen! Ja da! Få se feiring da! Rødt! Åh, det er så flaks det der! Flaksemål! Ja, kom an! Jeg liker det. Nei! Ble det gold, da? Oi! Den er cocky! Den er cocky! Du skal ikke gå an og løpe så mye. Jeg er ikke best for det, men det kommer seg. Hold kjeft! Det er sant! Det er sant! Nei, du løper jo evig, jo! Jeg løper 20 sekunder om å bytte her. Jeg trenger ikke stamina når jeg har 5-star weak foot. Men Ida! Ja da! Jeg sa det, bare satt da. 11-8. Har ikke du noe mer? Ja da! Vi må bruke alle triksa i boka nå. Nei, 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 nei. Vi må inn på sluttmesten, for du skårer alltid i armene våre. Ja. Ja da! Feiring! Sånne feiringer skal vi ikke ha nå. Kom igjen, Mats! Kom igjen!
Åh, så sniker den seg. Bytte. Tid da. 4, 3, 2, 1, gå! Ja! Morrasen! Nei, men gud, unnskyld. Unnskyld. Det var en juksemaker her. Jeg må se opp på Karev her for å snakke med han. Hva tenker du om matchen? Matchen ned? Matchen. Jeg tenker at jeg fryktelig dårlig form. En ting er å stå og trikse og spille sånn en mot en, men det å spille 3 mot 3 i 4 minutter, det var brutalt. Så, men veldig gøy. Ja, vi filmet igjen over på hans kanal også, så dere får gå og sjekke ut det. Jeg kjenner at formen av å spille FIFA blir ikke noe bedre, altså. Nei. For det her er slitsomme greier. Jeg er jo helt ferdig. Takk for at dere så på. Klikk en like, og så snakkes vi i neste video. Shalabais!